introdusere vår og kveldens store foredragsholder. Han er kjent fra å holde fantastiske foredrag på og organisert Java Zone. Det er i hvert fall det jeg husker mest. Og det har jo pågått, tar jeg ikke feil, og jeg kan bli arrestert, men jeg mener at det har holdt på nesten lenger enn noen her i salen har levd. Så lenge har det pågått nå, siden begynnelsen av 2000-tallet i hvert fall, om jeg sier det riktig. Og det er et av de ordentlig populære fagseminarene i hele Skandinavia, kanskje i Europa. Så der kommer alle på A-laget. Men det, altså Toto, som er kjent som Tor Henrik Hetland på fritiden, han skal da fortelle om Enra og Rebell. Det som går på å bygge et åpent skybasert operativsystem som håndterer flere næringsbygg og kan brukes av leietakere i disse byggene. Og for de som ikke enda har meldt seg inn i NUG når jeg først har sjansen, meld dere inn med en gang. Vær så god, Toto. Takk. Takk for den hyggelige introduksjonen, og hyggelig å holde foredrag for NUG igjen. Det er ca. 15 år siden sist, tror jeg. I dag så skal vi prate litt om hvor den reisen da, som vi har hatt med bygget her, Rebell og Entra, i å prøve å automatisere næringsbygg. Og jeg tenkte raskt agenda er at vi prøver å sette litt kontekst, altså hva er det vi prøver å løse, og hva er det som er forskjellig med næringsbygg i forhold til hjemmeautomasjon. Gå litt inn på hvordan næringsbygg er i år, eller i fjor, og sånn der, altså hva er status quo på utstyr, plattformer, automasjon. Og siden vi snakker om næringsbygg, så er det greit å kunne skille mellom enkle sannheter og virkelige sannheter. Det er også viktig å teste ut hypotesene før du fryser ut alle menneskene i etasjen under. Og så tar vi en oppsummering av ett år etter åpning på Rebell. Hvor er vi? Og hva har vi lært? Hva burde vi gjort eller kunne gjort annerledes? Og hvordan går det? Hvordan ser vi, eller jeg da, for oss veien videre? For automasjon og egentlig veien til kognitive næringsbygg da. Ja. Det er kontoret vårt. For å se på hva vi skal løse, så trenger vi å se på hvem er det vi snakker om, og hva er behovene til folk i næringsbygg. Du har de som administrerer bygget sånn fysisk og praktisk. Du har leietagere, altså selskaper som har kontorer der. Du har de ansatte, menneskene som bruker huset. Og så har du gjerne da eiendomsselskapet som eier bygningen. Så har du også forskjellige typer tredjepart som kan levere tjenester inn i bygget eller samarbeide med bygget på forskjellige måter. Så hvis vi ser på de som administrerer bygget da, så trenger de jo ventilasjon og automasjon rundt ventilasjon, luft, varme, kjøling. Det er opptatt av å få varsler på deler av bygget, systemene, tekniske installasjoner og noe som er gjerne før de feiler. For hvis du ser på et dødmiljø for eksempel, så hvis du får beskjed
før de feiler, så holder du med litt olje. Hvis du venter for lenge, så må du bytte hele låsen. Og hverdagen til den kalles tekniske vaktmesteren nå, er typisk at jeg er ansvarlig for ett eller flere bygg, og alle bygningssystemer kaster hundrevis, tusenvis av alarmeteren løpende. Så det å kunne få samlet, sortert og prioritert dem, er viktig funksjonalitet som de er på jakt etter. Da. Og så er det 2022, da, så bærekraft, energi og bærekraft er superviktig. Og ikke minst i forhold til EU sin taksonomier rundt 2030, hvor det er tydelige krav på hvor mye energi et bygg egentlig får lov å bruke, og hvor mye energireduksjon du må kunne vise til at du har fått til for å være en del av eiendomsselskaper og som det offentlige og EU har lov å investere. Bygg har, altså, det er jo leietagere, eller firmaer som flytter inn og flytter ut. I gamle dager så flyttet jo firmaene inn når bygget åpnet, og så flyttet de ut når de stengte, eller når de stengte ned for oppussing. Sånn er jo ikke verden lenger. Så, og spesielt et bygg som Rebell, så flytter jo selskaper inn flere ganger i måneden, og færre flytter ut, men noen gjør det også, noen vokser ut av bygget. Så det å få automatisert onboarding, offboarding, og det å la leietagerne eller selskapene selv administrere sine egne ansatte, det gjør jo at bygningseiere da slipper unna masse administrasjon. Og typisk er dette tidligere gjort med å sende e-mail med ansattliste frem og tilbake over alle, og alle kjenner jo GDPR. Så det å slippe å være så utsatt for GDPR-regelverket i prosessen er også viktig. Og en del næringsbygg så er det jo opptatt av å kunne få betalt for mer enn bare leie. Så payment og betaling og fakturering er viktig. Og så ser man jo også bærekraftsmessig på hvordan kan vi utnytte næringsbygget når de er utenfor arbeidstid. Er det mulighet for inntekter her? Nye tjenester, nye produkter, og så videre. Selskapene på et bygg, de er opptatt av å få tilgang til informasjon, kontrakt, manualer, dokumentasjon. De er opptatt av at gjester skal få lov å komme inn, altså registrere seg, få tilgang til bygget. Kanskje også digital nøkkel, sånn at de kan komme opp i 17. etasje, i stedet for at man går ned og henter dem. De er opptatt av å få effektivt gi tilgang til nye ansatte, og kaste ut folk som har slutter, sånn at de ikke har tilgang til å kan lage bøll. Og det inkluderer da også den der hvilke lunsjavtaler, hvilke de forskjellige ansatte skal. Spesielt gjelder jo det selskaper hvor en liten del av de ansatte jobber på hovedkontoret og det kontoret, og veldig mange andre jobber ute hos andre kunder. Wi-Fi og nettverk er jo åpenbare ting som ligger i bunnen av Maslows behovspyramide for alle selskaper og mennesker. Og så er det igjen sånn der, hva er bærekraftegenskapene mine, hva er footprintet til selskapet, og kan vi både dokumentere det og kan vise at det
går i riktig retning, er også viktig for mange selskaper i 2022 da. Vi som ansatte, vi synes det er greit å komme inn på kontoret. Og vi synes også det er greit å kunne komme inn på kontoret selv om man har glemt nøkkelkortet sitt i bilen eller hjemme. Eller, kjekt å komme på nett så man kan jobbe. Det er greit å kunne fikse, administrere og fikse sine egne ting. Om det er PIN-koden på kortet ditt, eller om det er navn eller nytt mobilnummer. Vi trenger mat, altså vi trenger lunsj, og en måte å få eventuelt betalt for lunsjen. Noen driver med masse møtevirksomhet, og det å bukke møterom. Og i næringsbygget i dag så er man jo på vei til at ting som møterom ofte blir en felles pool, en shared service som deles av mange firmaer. Når du bukker møterom så klart, kanskje skal du betale for det. Kanskje skal du ha møtemat. Kanskje har du gjester utenfra som trenger digital nøkkel for å komme til møterommet. Og du trenger tilgang til i hvert fall video eller og litt audio kanskje. Og nettverk selvfølgelig, wifi. Gjestaksess, det at folk kommer og besøker meg, at de skal kunne komme opp heisen til der man sitter, og inn i huset, eller inn på bygget, selv etter arbeidstid, er nyttig funksjonalitet som folk ønsker, både direkte og via gjesteregistrering. Forskjellige typer produkter og tjenester. Noen liker å kunne bestille og få levert overdisk-mat på pulten sin. En av de funksjonene som vi lagde, som vi ikke har fått lov til å levere enda, er en Slack-kommando som heter Cervezas Pronto, som betyr en 6-pack øl levert til meg der jeg sitter, eller bare et kvarter. Den er ikke revisa på Rebella nå. Og selvfølgelig, altså jeg har fullt flyttet på værekraft på meg. Det er ting som folk er opptatt av. Hvis vi ser på eiendomsselskapet, for vel er det Entra. Så jeg er opptatt av værekraft, jeg er opptatt av energiforbruk. Og vi er opptatt av å skape sånn gode steder å jobbe for folk, og steder som folk ønsker å leie, og gjerne for høy pris. De ønsker å utkonkurrere de andre, og være enda litt mer attraktive da, enn andre. Så da, du har et markedseffekt der da. Og for oss da, så er sånn, tredjepart er typisk tilgjengeligere for det er egentlig hvem som helst, å lage innovasjon og produkter og tjenester på toppen, som man kan tilby til alle de som er på røl, eller alle de som bruker røl, eller andre bygninger. Hvis jeg løfter litt opp, så er det benchmarken, hvor godt funker dette bygget energimessig for et annet bygg. Hva kan vi lære av andre bygg på hvordan de regulerer varme luft i forhold til hvordan vi gjør det. Kan vi finne noen triks og bli bedre? Og sammenligne litt mellom selskapene. Hvem er mest bærekraftig denne måneden? Skape litt konkurranse. Få hjelp da, av leietagerne også til å være bærekraftig.
når det gjelder store næringsbygg, så består jo de av typisk ganske store driftssentraler som utgangspunktet fordeler luft og varme og kjøling. Og de, på noen bygg så er alt plassert på taket med massevis av rør helt ned til i alle etasjene. Noen er i bunn og rør opp, og noen er det fordelt hvor det var flere forskjellige etasjer. Summa summarum er sånn, siden du ikke regulerer et enkelt rom uavhengig av andre, så ender du egentlig opp med at hele bygget får sin egen klimamodell. Så du må observere og bygge opp, og så simulere på for å finne ut hvordan, hvilke mekanismer bør jeg bruke som skaper minst mulig negativ bieffekt for å få til en effekt om du for eksempel å senke temperaturen her med 5 grader, for eksempel. På hjemme automasjon så er det ganske enkelt. Jeg lukker opp vinduet, eller sånn, ja, kanskje du må slåss med kona på hva som er riktig temperatur. Men her i næringsbygg, så hvis du tar den egosentriske greia og ikke tar hensyn til andre, så sitter jo hundrevis av mennesker og fryser i andre etasjer. Det blir ikke veldig populær. Så det er viktig å skjønne hvordan ting henger sammen. Så, for 3 år siden, cirka når covid traff Norge, så fikk jeg og 4 andre og oppgaven om å lage et operativsystem for næringsbygg. Jeg er ikke helt enig med bruken av operativsystem for det, men mindset og tanken er litt det samme. Og sånn, det skal være multitent, sånn at vi skal ha støtte for mange selskaper, men vi skal ha støtte for mange bygg. Og vi skal ha støtte for mange eiendomsselskaper som har mange bygg. Og dette operativsystemet skal være software as a service, gås og energi. Og utgangspunktet, den der, så skal det rulles ut på alle fra bygg. Men skal altså kunne skalere til enda sine samarbeidspartnere og kanskje hele markedet, altså konkurrentene også. Og Norge, eller Oslo, Norge, Skandinavia, you name it. Da er det en sånn Google for næringsbygg. Det var litt målsetning og visjonen. Det var også veldig tydelig at vi, litt mer sånn i operativsystemverden, at vi skulle lage API-ene. Vi skulle ikke lage flatene i det hele tatt. Det skulle andre gjøre. Og Rebell skulle være vårt pilotbygget vårt. Og Rebell er et veldig interessant bygg, og et ganske komplekst bygg. Fordi det har, vi har rundt 100 tech-selskaper her. Og det kommer og går. Vi har i hvert fall en gang i måneden ansatte som slutter i et selskap og begynner i et annet på samme bygg. Vi har åpent for communityene og gratis etter klokka 5. Både saler og møterom. Og det er et event space hvor det kjøres massevis arrangementer, kommersielle på dagtid, og også noen kommersielle på kveldstid. Og, så det skjer veldig, veldig mye, og en person kan ha mange forskjellige forhold eller relasjoner inn til bygget. Altså både som ansatt, i ett eller flere selskaper, man kan jobbe i et prosjekt hos ett eller flere selskaper, man kan være community-leder og ha tilgang på kveldstid fra ett eller flere communities, og så videre. Og så ønsker man en
en komplett tjenesteplattform og en aktiv datapumpe for all sensorikk fra bygget, både SD-anlegg og andre installasjoner. Og vi trenger identitet, vi trenger et forhold til den enkelte brukeren, enkelte ansatte, enkelte community-lederen i bygget, med en IAM og SSO. Og vi vil ha dette her ved å støtte selskapene sin egen autentiseringsløsning. Sånn at hvis selskap A bruker Azure og selskap B bruker Google, så ruter vi via dem, sånn at de er ansvarlige for autentiseringen. Så går vi bare god for dem, og når vi oppdager nye, så onboarder dem automatisk. Og alt det vi lager skal være tilgjengelig for tredjepart. Men vi trenger sterk autentisering og tilgjengelighetskontroll, både for applikasjoner og mennesker via applikasjoner. Og by the way, det er 2 år til bygget skal åpnes. Og vi vet egentlig ikke hva vi vil ha. Og vi vet i hvert fall ikke hvordan vi skal få drifte for alt dette. Er det skrevet? Nå er det ikke noe klart på for noen folk. Hva du gjør om 2 år, det du er død. Eller du har en veldig bright future. Entra gjorde jo et par strategiske grep. De ønsket å prioritere konsulenter fra selskaper som skulle flytte inn på bygget. Og samtidig så er vårt hovedmål er å kunne stand tall når vi åpner og kunne være med på festen. Det er hyggelig sagt. Og personer, når jeg spurte meg, så sa jeg at eiendom er egentlig kjedelig. Jeg brenner ikke for PropTech i det hele tatt. Men det jeg gjør, at jeg brenner for at Rebell skal lykkes. Så litt om personlig pri. Ok. Ved å starte, så hvordan ser disse byggene ut i 2022? Hva er det vi snakker om? Som jeg sa, et bygg består typisk av S-anlegg, HVAC, som er store, dyre tekniske installasjoner som har tradisjonelle siloer med egne teknikere som setter opp automasjon etter kalender og temperaturer og sånt noe. Det består jo av varierende grad smart belysning. Typisk på nivå, altså når vi snakker om 2022, så er det praktisk bevegelsessensorer som er mer eller mindre meningsfullt programmert. De fleste har vel irritert seg når de har opplevd at de sitter på do og så lyset går. For du sitter for stille, eller at lyssensoren er på utsida av døra. Eller bevegelsen. Eller du går rundt en sving, og så smeller du borti et eller annet, fordi lyset ikke er kommet på. Hengsbygg. De har typisk en eller annen løsning for mat, kantine, og en type betaling eller verifisering at du har tilgang til å spise der. Og så har vi jo dørmiljø og låssystemer for å sikre at folk ikke kommer inn. Og en sånn refleksjon der på Rebell da, er at i
nederste etasje på Borvel er jo egentlig ment å være åpne. For vi skal ha fokus inn, vi skal ha aktivitet, engasjement. Mens løsningen som lager Staffan Næringsbygg, vi er opptatt av å holde folk ute. Så, hvis du ser på esteanleggene, typisk her er jo at altså dataen og datakvaliteten som kommer ut av løsningen, eller som brukes av løsningen, er til nå, altså før Entra OS og før de siste årene, de har utgangspunktet vært en old garden, en lukket boks, og merking og alt sånt nå er brukt for vedlikehold. Det vil si at jeg finner boksen, skru på noen knapper, og finner neste boks. Eksempel på det er jo, i et testanlegg så har du gjerne utstyret i en etasje, men du har sensorikk, så du måler etasjen over. Så hvis du der, ikke vet om dette her, så, sånn der, så måler du et rom og regulerer et annet. Og det er ikke, det har ikke vært noen historie for å dele disse avtalene. Det har vært nedlåst i Old Garden. Men Entra og flere andre har pushet hardt på, sånn at nå flere av de store har nå begynt å åpne API-ene. Men de har fortsatt konfigurert og skrudd for den automasjonen som man tradisjonelt gjorde, som var klokkebasert og temperaturbasert, sånn at sensorene typisk sender observasjoner enten på stort avvik, altså pluss minus en halv grad, så kan det komme med et event, eller hvis du maser hardt, kan det sende en observasjon en gang i timen. For en del av de use casene vi var innom tidligere, så gir det mening. For de som jobber med hjemmeautomasjon og sånt nå, så er det fryktelig mange ideer og use case som du ikke kan gjøre når du ikke får hyppere data. Dørmiljøene og dørsystemene, de begynner å få API-er, men hva er mindsetet til å lage låser? Og at den låsen skal være låst. Det å gi en masternøkkel til en tredjepart som skal styre låsen, not so popular. Det er noen av dere som vet hva en BIM er? Nei, det er en bygningsinformasjonsmodell. Som utgangspunkt er en 3D-modell av næringsbygget, med utstyr og ledninger og alt sammen. Vi har de siste 10 årene gått fra papir til tegneprogram, men fortsatt et stykke igjen før dette blir en sentral, levende del av bygget etter åpning. Så det brukes egentlig som plantegning. Og meg bekjent, altså sånn her, så tanken om multitenant i en SSO for et næringsbygg, ukjent for næringsbygg i praksis fortsatt. Og når det kommer til den siste biten, sånn, altså, hvordan er systemen av lunsj og sånt nå, så har jeg håpet om et punkt. Sånn der, det er man ikke helt enig om hvilke problemer man skal løse nå. Så det er ikke så veldig enkelt å håndtere de på samme måte, sett fra et operativsystem til ståsted. For noen er egentlig en betalingsløsning, og andre er en reservasjonsløsning, og tredje er en take-out, og
Det er, ja. Så det, det, der er det litt mye rart, fortsatt. Det tror jeg, fordi det er en sånn en liten og isolert øy, hvor sånn, noen kommer fra restaurantbransjen med booking og betaling for mat. Noen kommer liksom fra ren kantinedrift, som ikke har bort det her telling. Jeg hoppet over, så jeg var jo jeg var det som er litt interessant i dette forumet. Jeg var en, hvordan står det til med standardprotokoller her? Fra det jeg sa tidligere, sånn der, så er ikke det poenget så stort, fordi vi har ikke kommet hit enda, egentlig. Men vi har to hovedstandarder for merking. Det er T5, som er norsk standard. Og så har REC, altså Real Estate Core, som egentlig alle beveger seg mot, som blir en standard når det gjelder BIM. Det meste av bygningsnær teknologi har tradisjonelt brukt en protokoll som heter BACnet, som er en UDB-protokoll som er en slags binærversjon av etter disse her e-handelsstandardene fra gamle dager. EDI. Men den er veldig løst definert. Så det er i utgangspunktet en usikret binærprotokoll hvor du har object map og trær. Hvor de forskjellige leverandørene velger og putter egenskapene litt forskjellige steder. Det eneste man har man er litt standardisert på, det er sånn der, ok, transportprotokoll mellom systemer er MQTT. Og lysstyring er så litt, litt standardisert på det, på DALI. Men hva dette betyr, det er den der det å få flyttet dataene. Ja, der, ja, det er også vanskelig. Men de dataene du får, er han, det er i utgangspunktet datamessig ikke nødvendigvis kompatibel med andre, så du må mappe med forståelse på hvilken leverandør og hvilket produkt, og hvordan bruker de standarden, og på den siden, altså, om du igjen skal jobbe sånn aktivt med bygget, så må dette mappes om til meningsfulle 3D-lukka koordinater, sånn at du får samlet ting i rom, og så kan du begynne å, altså må du bruke samme målstokk, altså observasjonene kommer jo i Fahrenheit eller Celsius. Er teknisk utstyr her kjøpt på bakgrunn av hvilke protokoller de støtter, eller har dere tatt av tak i med det dere har fått? Vi kommer lenge etter de beslutningene vi har tatt. Så når, de har ikke hatt noe, noen innflytelse i valgene. Når det er sagt, så altså SD-anlegget her er Schneider, dørsystemet er Sabloy. De er ikke de verste. De er helt ok. Kanskje av de bedre. Og hvis vi husker tilbake igjen til den der oppgaven, den der, vi skal ut på alle bygg med den der, de nye byggene egentlig, da kan du ta de valgene. Vi skal jo støtte alt det andre som finnes også. Ok. Det her er en evig kamp. Det spiller ingen rolle om jeg snakker med utviklere, eller om jeg snakker med bygningseiere, eller
you name it. Det er ingen som vil ta seg det bryet og lære å skjønne ting. Vi skal bare automatisere. Du vil ikke. Ja. Det er skikkelig dumt med den. Så det her, som vi har vært inne på, vi snakket litt om klima og klima og det. Alt du gjør på et næringsbygg, det har konsekvenser. Og det har konsekvenser for andre. Og den her, hvis du kjører prøve og feil, hvis jeg kjører prøve og feil med automatisering av ventilasjonen her, sånn at når jeg feiler, så er det ikke en som blir misfornøyd, meg selv. Det er 50 eller 200 eller 1000 stykker. Sånn er det. Og du kan lage loop, ikke sant? Så det er bare for å bli verre og verre. Men sånn der, lag hypotesen dine, altså, og lag signalen, altså test, bare kontrollert og sånn der, og gjort det, både testet det sånn, i good case og corner case, sånn da. Ok, da kan vi skru på automasjonen. Ikke gjør det før. Jeg har ett spørsmål til deg da. Som har litt med læring å gjøre og litt med forventning å gjøre. Hva tror dere, eller hva mener dere er den smarteste tingen du kan gjøre for å redusere energiforbruket i et næringsbygg som Rebell? Noen gode forslag til hvordan kan vi kan spare strøm? Senke temperatur. Senke temperatur. Bruk energi om igjen. Gjenbruk. Hvordan får du det til det da? Etter bygget er lagd. Du må jo få ting til å gå rundt. Det er jo flere bygg som... Du kan designe bygget for deg, ja. Men i etterkant så er det litt vanskelig. Ja, ja. I utgangspunktet så er vel dette huset så gammelt at det burde vært redet? Det kan jeg forstå til å være enig, men det var fredag. Pluss at du... Pluss, bare for å si det til forsvar for bygget, det er jo ominstallert, da. Så du kunne jo gjort noe, men du sier jo nå at det fikk ikke mulighet til. Jeg sier at det. Vi står her nå, det ble ikke gjort. Ja. Så da starter vi med litt mindre i kurven. Ja, altså et åpent, aktivt næringsbygg da. Ja. Ikke en av de designer. Men jeg tillater meg å legge til på lista på varme strømsparing overalt. Det er jo kjempe i tiden, jeg mener. Ja, ja. Den regningen folk får nå, den er helt absurd. Ja, altså, det altså. Nei, jeg skal ikke si det, for jeg filmer. Jeg kan ta det. Du er invitert til barn, by the way. Ja, ja, jeg skal ha det etterpå, så det er fint. Nei, sånn, som jeg sa, den der, sånn, du må lære å gå før du løper. Du må få frem dataene, få observasjonene frem, lage hypoteser, teste ut hypotesene med manuelle triggere, sånn at du får sjekke opp tingene, og corner case-er, og sjekke godt. Fordi ingen roper, så betyr det jo ikke at det ikke plager andre. Det kan være at det på accident ikke var noe i det rommet når du testet. Og støy er jo også en stor plage når du begynner å dra opp ting. Jeg så på hotell i USA, det var, der hørte du luftanlegget mer enn biltrafikken. Ja, altså, jeg bodde i Japan. Der er du T-banen mer enn biltrafikken og luftanlegget. Toget. Den der togavgang, hvert tredje minutt, 20 timer i døgnet. Rett utenfor vinduet mitt. Kan jeg stille et spørsmål? Ja. For du har jo laget et operativsystem, og du har menes med det, det er litt sånn... Det er jo et operativsystem, man opererer og skrur av og på ting. Det er jo kvintessensen av operativsystem. Ja. Så er da spørsmålet, du har koblet sammen masse teknologi, og du må jo ha en styringsmodell på den teknologien overordnet sett. Ikke bare tilgangskontroll, men du må jo ha noen event-håndteringsmaskiner inn i dette. Vil du bare fortelle litt om det? Eller? Vi har to event source plattformer
bygget inn. For, og mye av dette her er, altså det ene er den grove datapumpa, som er rå observasjoner, sånn fra dette, og der har vi fem bygg som nå dytter igjen observasjoner fra alle sensorene, etter det har blitt mappet over til litt meningsfulle rekkelokasjoner. Og så har vi en ekstra en, hvor vi i tillegg til kaller rådataene har, eller er på vei til å støtte aggregerte streamingfunksjoner, sånn at du kan deploye en regel som sier hvis disse fire sensorene divergerer med så mye over så lang tid, og lyset er på, lag et nytt event. For å lage informasjonseventer, og ikke rene observasjoner. Der, i den sløyfa her, så produserer jo også plattformen sine egne hendelser. Jeg må jo spørre idiotspørsmål også. Hva skjer når strømmen går på IT-systemet? Eller serveren tryner, eller... Ja, vær så god. Altså... plattformen, den er kommet til, da. Fordi det kan... den er skybasert. Så ryker AWS sine datasenter i Stockholm for produksjon. Så dør jo operativsystemet. Men alt operativsystemet gjør, det er jo styring på toppen av eksisterende økosystemet. Så låssystemet vil funke som de gjør, uten ekstra funksjonaliteten som vi lagt opp på. Kjøling og altså ST-anlegg i automasjon der vil funke som før. Altså kalenderbasert. Da vet vi jo ingenting om at det er store eventer i morgen. Og at det kanskje er greit å starte nedkjøling litt tidligere. Mye vil virke, altså digital avgang vil jo ikke virke, sant? Da må du ha en sport, og på den måten, mye vil virke, ikke alt. Du vil fortsatt få handla mat i barna, forstått, gitt at mens strømmen på bygget er gått, det er noe annet. Så det kommer litt an på hvilken strøm. Det betyr jo at jeg har tatt et valg på at dataene ligger, eller jeg vil si, at man ikke trenger eksterne inputer for å kunne da gå inn og ut. Eller var det en tilfeldighet at det bare virket sånn? Ikke helt, altså. Det gir mening å designe en sånn løsning med flere nivåer av redundans og funksjonalitet. Og har man en plattform, en løsning, sånn som Sabloy Aix eller Schneider, da. Så gir det mening at den skal kunne funke i seg selv, så det bygger vi på toppen av det for ytterligere smartnet, ytterligere kognitivitet, da. Du ser krystallkula langt fram, sånn det som Google og Microsoft gjør på real estate. Det er egentlig aktivt å bytte ut modellen med store, sentrale, bygningsnære løsninger, og gå over til edge, orientert, cloud-kontrollert, backed styring. Det du gjør med et sånt valg, det er at du aktivt utfordrer altså, nøkkelkompetansen og
selskapene i markedet, og det skal være veldig stor for at det ikke får noen impact. Men jeg tror verden er på vei dit, og vi har designet vår bit, sånn at den overgangen skal være overkommelig. Altså, ingenting er gratis, ingenting er direkte enkelt her. Men kan si et mulig salgsargument for en sånn plattform er at den på sikt kan sjalte ut SD-anlegg-type funksjonalitet på neste og full opprustning eller whatever. Så investeringen blir med deg på tvers av sånne skifter. Det betyr det du sier nå, at du ser på at om 5-10 år, så hvis du mister nettverket, så mister du nesten tilgang til bygget? Nei, det er derfor jeg sa edge da. Sånn at det vil være lokal cash-kopi, så som utgangspunktet vil fungere som en styringssentral, selv om du mister internett ut. Men hvis du derimot fucker opp ruten på bygget, så kan det bli litt trøbbel da. Skal bare slippe til Putin, så er det ok. For 40 år siden så var det batteriverket, og det var aggregat som sto i kjelleren her, som klappet inn automatisk med strømmen gikk. Ja. Det kan man gjøre. Som har vært her før. Men det som jeg ser sånn er, altså, backup for strøm er mye mer enklere enn backup for Netflix-administrator som ikke vet hva de gjør. Så, ok, hva er det vi snakker om da? Entraos består i dag av rundt 120 kodebaser. Så vi har 40 av mikro-type tjenester som er satt opp som HA i cluster og det meste. Jeg har en aktivitet på rundt 12.000 contributions commits i året. Og vi releaser ca. 10 ganger til produksjon per dag. Og rundt 70 i uka. Dette er jo 24-7, ikke sant, i praksis, selv om det er mindre folk her på natta, så er det folk her på natta også. Ruller ut 5-10 nye features i måneden, og nå er vi rundt 4000, det var 3995 tidligere i dag, brukere på plattformen. Og siden åpning, så er 24-7 da med over 99,99%. Vi har egentlig ikke hatt noe nedetid i praksis. Og forrige måned så rullet vi ut på onboardet nabobygget. Og det er 2-3 bygg som ligger i fortidspipeline for å rulle ut. Når det er sagt, så er det her. De aller fleste næringsbygg er ikke så komplekse eller så funksjonsrike som det er. Så noen av næringsbyggene tar jo bare bruk små biter av hele biten. Da. Har du merket noen forskjell med alt og strøm fra da du startet til nå? Merket noen forskjell på? Henhold til energibruk og sånne ting i forhold til det når du startet. Om at prisene går oppover med det. Jeg er sikker på prisen, det er noe du kan si det. Siden vi åpnet, så har vi merket stor forskjell på når vi har vært nedstengt og ikke. Ja, liksom. Og vi har ikke vært i drift egentlig lenge nok til å ha gode nok sammenligbare data til å være harde på, da. Jeg så på tallene på forrige lysarket, regner litt på det. Hva er grunnen til at dere har mellom 20 og 50 utrullinger per feature?
Det er jo altså, sikkerhetspatching av underliggende dependencies, blant annet. Og en del er jo altså, utvidelser, ikke nye features. Og kvalitetsarbeid, selvfølgelig. Jeg skal ikke gå igjen her. Men det er liksom funksjonaliteten i plattformen. Som er mer, jeg kaller det produkteier og sånt. Men det består i utgangspunktet av funksjonalitet på, som jeg sa, leietagere og ansatte hos leietagere. Vi har skilt bygningseier og teknisk drift. Grunnen til det er jo at Revell har jo bygningseier, for de har et konsept. De driver mye annet enn bare teknisk drift. Partnere, og så har vi vært opp om på IoT samtidshelse fra Dølmere, så jeg fikk alarm når du gjorde det på mobilen din. Jeg vet hvem som har gjort det. Jeg vet også. Det var kult. Så møter opp booking, mat, SSO, GDPR, personregister, VIPs, kortbetalinger. Så jeg er fortsatt fortsatt standing tall. Og vi har jo tatt den første store milepælen der fra ett bygg til to. Og SOP5, altså trekantbygget, det er litt morsomt, eller ikke, altså fra mitt ståsted ikke veldig morsomt, fordi det har en egenskap som vi ikke er designet for. Og det er nemlig at det næringsbygget har to leietagerkonsepter. Og oppå hverandre. Ja, i samme bygg. For det to etasjer her er Rebell, og resten er vanlig næringsbygg. Ja. Så det koster oss litt utfordring. Ellers så og de trengte også noen nye løsninger, sånn som besøksregistrering, som vi ikke har på Rebell. Altså, Rebell har det jo, men de vil ikke lansere det, de vil ikke release det. Så ok, hva har vi lært? Vi var flinke og heldige initielt til å få satt sammen et riktig folk og riktig kompetanse når du skal gjøre så mye på så mange steder med et så lite team. En annen ting som jeg var helt avhengig av inn mot challengen, det var den der, hadde vi ikke valgt å kjøre eksplorativ utvikling, hvor vi i utgangspunktet modellerte domenemodellen og testet den eneste som kode før vi i utgangspunktet sa at hei jenta, sånn tror vi kan løse problemet, hei Revell, sånn tror vi det, hvis jeg hadde spurt dem. Så hadde de gått i sirkel i to måneder, så hadde de ikke fått noe svar, og da hadde tiden gått ut. Og ja, det, altså den autonomien som dette ga oss, ja, den identiteten og eierskapet som teamet hadde, var helt unik og helt sentralt i at åpningen ikke gikk helt ad undas. For det som skjedde der, var jo byggeskåpene 1. september. Så vi skulle være klar 1. september. Teamet ble sendt på ferie i juli. Og så ringte Entra meg 3. eller 4. dag i ferien. Sånn, du, Revell skal onboarde folk, ja, folk på huset fra 15. juli. Teamet var på ferie. Vi hadde ikke lagd, satt opp produktmiljøet engang. Og vi hadde 10 dager på oss. Så dere ble innkalt fra ferie? Nei, jeg innkalte meg selv, og
noen av mine folk som ikke var på ferie, altså kastet oss ut. Og det gjorde jo at plattformen var litt boblig. De første ukene i august. Men da, og en annen side av samme historien var jo at Rebell hadde jo heller ikke ansatt i folkene som skulle hjelpe folk til onboarders. Altså, så den der, så ventet jeg på at teamet mitt, når de kom tilbake fra ferie, vi tok over all onboarding, alle prosessene, inn mot leietagere og sånt noe, for at leietagerne, selskapene, skulle få en positiv møte med Rebell, i stedet for en krapp motbakke. Hva skulle vi gjort annerledes? Egentlig ikke så veldig mye, tror jeg. Så med de premissene vi hadde, at det er ikke så fryktelig mye. Bortsett fra kanskje at vi slash Entra slash Rebell var litt for opptatt av den klassiske spisse scope så mye som mulig inn mot åpning. Fordi det var en rolig dag, at man hardkodet egentlig spissede forenklinger som egentlig viste var galt. Så vi måtte rydde opp i etterkant. Det måtte vi rydde opp når huset sto på hodet i august og september. Så hadde vi, i stedet for den der, å skoppe vekk og gjøre det riktige, heller gjort det riktige, men ikke komplett, så hadde vi vært et bedre sted enn vi var akkurat da. Så vi en prioriteringsgjeld var det egentlig vi sitter igjen med som et nytt tot ord. Ok, så hvis vi løfter blikket og ser denne, altså, hvor går veien videre her? Jeg vil si EntraOS i dag, den plattformen, operativsystemen, det har gjort veldig mye av det vanskelige, heavy liftingen. Jeg har gjort alt for lite i å ta ut gevinstene i flater og funksjonalitet og andre ting. Husk, vi skulle ikke ha det flater. Men det er veldig mye å hente. Akkurat nå tror jeg det er 10-15 selskaper som driver og jobber med API-en vår for forskjellige typer innovasjon og funksjonalitet. Men det går sent med de. Jeg vet ikke hvorfor det bruker lang tid. Men det er mye, altså du kan si at det er veldig mye verdier å hente ut. Data og ting å foredle. Jeg tror også at altså, veien videre for næringsbygg må være å samarbeide og samles litt om operativsystemet, og så konkurrere på funksjonen på toppen. Det er ikke gratis å bygge noe sånt, og det er ikke lett heller. Sånn at jeg vil tippe, men denne 3 av 4 prosjekter sånn med oppgaven å gjøre det samme, selv kunne se og lære av oss, vil feile. Det er ikke fordi vi er smarte, det er litt fordi vi var heldige. Og kanskje litt fordi at ingen i teamet på utviklingssiden kunne gå med eiendom eller PropTech. Så vi angrep det å lage operativsystem som utviklere, altså generelle utviklere fra virksomhetskritiske løsninger, og ikke sett fra eiendoms siden. Så tror jeg det er så viktig enn for kvalitet å hente ut mer, er å se litt tidligere løpet, å hjelpe, altså lage løsninger, flater applikasjoner for
teknikere som er inne og skal installere døvelåser eller ventilasjoner og alt noe, sånn at de, når de gjør dette her, ikke jobber med mail der og papir der, men kan få beskjed om den der, dette er de kodene eller merkingene som er tilgjengelige. Velger du den, så kan du validere automatisk at den er riktig. For å få opp kvaliteten på teknisk installasjon. Fordi ja, det er utrolig dyrt å rette opp sånne ting i etterkant. Både fordi det er mange som må inn i bildet når det skal gjøres, og fordi at mye av dette er inne i vegger, så du må rive vegger og andre ting. Det er sånn her, å fikse den døra her, det koster 50 000. Jeg var innom. Jeg tror også nøkkelen er å få en felles BIM as a service type løsning, om det er en del av en prosess eller om det er en andre, med gode CAD-verktøy for bygningsadministratorer, så de kan enkelt holde det ved like. Og når du har elektriker, så kommer du og trekker nye ledninger, eller når du kommer og bytter en dørlås, at den blir oppdatert og riktig. På forretningssiden er litt mer på et reste ved testing av den der. Det er helt greit å skru en temperatur, men det er bare et visst antall grader du kan gjøre det. Nå er jeg tom for strøm. Men det var siste slide, uansett. Det er bare et visst antall grader du kan gjøre det før de ansatte løper hjem. Du kan si at sende alle på hjemmekontor er kanskje en enda bedre måte å spare strøm. En ny nedstenging også. Men det er sånn, du løser kanskje på det problemet du har på jakt etter å løse. Så med det, så er det åpent for alle typer spørsmål. Sist slide meg med Q&A. Bare sånn at du vet det, så har du dobbelt bokført akkurat. Ja, jeg er den. Du ser det. Det er sikkert det er noen spørsmål, for dette er jo spennende. Hvis det ikke vært fritt blant affiliat og sensorer og aktuatorrørelser og systemer på det fysiske nivået, hva ville du gått for hvis du ikke liksom var låst til det bygget tilfeldigvis hadde i dag? Hvilke liker du best? Hvilke liksom er mest samlingsbillige og enkleste å jobbe med? Og jeg vet ærlig talt ikke. På Esta-anlegg så er det integrert med Schneider og Johnson controls. Jeg liker nok Schneider litt bedre enn Johnson. Men det er kanskje mest fordi de har vært litt tettere på. Det er lettere å gå med dialog med teknikeren deres. Og jeg er sånn der, jeg skulle gjerne ønske jeg kunne mer om innemiljø og miljømodeller og klimamodeller for bygg og sånt da. For den der, jeg synes så, jeg synes den type størrelsen på den type investering inn i et næringsbygg er alt for høy. Det koster alt for mye i forhold til hva det er. Jeg mener det er et problem som burde kunne løses mye, mye billigere og smartere, men jeg vet ikke hvordan. Hvis du skal sammenligne
bedrift, altså byggsystemer type dette her, og hjemmeautomasjon. Hva er de store fordelene med det ene og det andre? Hvem har kommet lengst? Ja, hjemmeautomasjon har kommet milevis lenger. Her har vi, altså, du kan si at så det er S-anleggene og toppsystemer og sånn, de er ganske gode på å regulere. Så lenge du ikke har mye vinduer. Vindusbygg, da pleier jeg å si, jeg sitter i mange av de, det er typisk riktig innetemperatur to ganger i året. Ja. En gang på høsten og en gang på våren. Og utfordringen er jo at med eksisterende tilhengig er at det er jo leverandørens egne teknikere som er inne og programmerer restanleggene, og så forsvinner de. Og da, når det er et problem, så må man ringe til leverandøren, og så tar det 2-3 uker, og så kommer de inn og trykker litt rann, og så løper den igjen, og så virker det ikke så veldig mye bedre. Så man må trekke kompetansen og muligheten da, til ikke å gjøre all verdens fancy ting, men med enklere grep, lenger opp sånn at bygningsadmin i større grad kan gjøre det, og automasjonen på toppen i større grad kan gjøre det, uten å risikere da, global meltdown. Kaller den sirkulære, forsterkende bieffekter, da. Hvor snakker du faktisk om å tune pit-kontrollene til klimaanleggene? Snakker du om å tune tilbake feedback-løsninger til... Ja, men du trenger også litt mer på feedback-løsninger, for her, når det var varmt i sommer, da, så begynte det å dryppe, ikke sant? Fordi da får du kondens, for du har for mye luft igjennom. Det plukker ikke systemet opp automatisk normalt. Det er egentlig enkelt å fikse det med litt ekstra sensorikk og data. Men selv om du plukker det opp, så er det igjen en programmering som leverandøren sine teknikere er de som kan og driver med. Sånn måte, så. Det er ikke 10 minutter å fikse. Er du heldig og har krisemaksimert og ikke har krise i alle andre selskap samtidig, så kanskje du får gjort på en dag eller to. Og det er klart, altså, du kan få ganske store skader og sånt, sant? Og det er klart, ja, hele klimaanlegget er fullt av vann, da. Det tar litt tid å tørke på. Så den der, jeg skal ha respekt for det, men sånn, og jeg tror også at det, altså, flere og mer uavhengige, mindre, kanskje er, altså, det har mindre fatale konsekvenser på den siden, og i så måte kan være lettere å få vanlige mennesker å håndtere, helt ut da, mot det som er hjemmeautomasjon, da, hvor du slipper sånne problemer fordi du ikke har, eller de fleste har ikke den type ventilasjonsløsninger. Er det du savner mer dokumentasjon på løsningen, eller er det mer kompetanse om hvordan ting skal gjøres? Altså, dokumentasjonen på hva du skal gjøre, altså, du må, jeg tror egentlig du må skjønne liksom konsekvensene, altså, at det er en grense på hvor mye luft jeg kan dra inn her, før du kondenserer. Hvor den grensen er, det lærer man kanskje. Burde kanskje systemet allerede vite det, sånn at du ikke får lov til å gå over grensen? Det er klart. Men den grensen er jo avhengig av luftfuktighet i rom og andre ting også. Det kan være forskjellig på per rom og per etasje også. Ja. Og hvor de bygger, det er mye sol og mye andre ting også. Det er ikke bare den faktoren som stiller inn. Nei. Det er jo 100 faktorer som kan påvirke det. Ja, det er det som jeg sender. Når anlegget blir så komplekst her, så tror jeg ikke at man sånn uten videre skal begynne å skru på alle greier på bryterne. Det tror jeg bare vil gjøre det vondt verre. Men vi må kunne skru på noe mer enn ingenting. Men vil du da ha tilgang til å skru på så mye at du kan ødelegge ting, eller vil du at systemet skal
begrense sånne ting? Jeg tror nok, uansett hvor mye du begrenser det, så vil du ha mulighet til å skru ting til at det går i stykker. Jo, hvilken retning? Altså, safest først, og så kan man bare slippe løs. Litt mer etter hvert. Fordi konsekvensene blir så store av den her, altså, det kan bli store skader på en side. Men det du også gjør da, det, du sender jo 500 eller 1000 mennesker på gata da. Så de kan være på kontorene. Det er jo det er dyrt det også. Ja, det er bare bedre å begrense det enn å... Ja, altså better safe than sorry. Og så sånn, ta det litt av gangen etter hvert som både teknologi og mekanismene blir prøvd ut. Har du spørsmål? Har du spørsmål? Hvis ikke, så kan vi fortsette med spørsmål over noen pils og skråplaner etterpå. Men takk for meg. Applaus! Det var selvfølgelig en liten hyggelig markering. Det er en isbjørn fra Nuuk selvfølgelig, laget på Hadeland. Det er jo ekte glassblåsere. Jeg tror det er en arv vi har fra Nuuk å være stolt av isbjørnen vår. Ja. Og så har vi tatt med innpakning, så du ikke ramler der borte og så, oi, det er litt liksom real life experiment. Sett den i barn. Ja, riktig. Så du kan sende den trygt til barn med den innpakningen. Og tusen takk for hjelpa. Fantastisk foredrag. Så legger vi inn i Nuuk.